hjertefall, så kan jo det gi hjerterytmeforstyrrelser og til og med død. Hallo, folkens! I dag, som titteren sier, skal vi ta en liten Markus Aanonsen. Og for dere som ikke vet om han er, så er det han vi har tatt inspirasjon av. Stemmer. Han tok nemlig og gikk 5 dager uten å spise mat i det hele tatt. Vi tenkte å overgå det med 7 dager. Og ikke minst, Markus, hvis du ser det her, det er ikke sikkert, men vi savnet før- og etterbilder. Jeg mener, men utenom det, nydelig jobb. Ja. Vi er ganske fan av han. Vi er det. 7 dager, Brun. Ja. Det er jo ikke bra å sulte seg selv, så nei, hva er grunnen? Nei, vi har lyst til å teste oss selv litt, og så se hvordan det påvirker oss. Altså, vi har lest mye om det og sett litt på det, men vi har egentlig lyst til å kjenne det litt på kroppen selv. Da. Ja. Rett og slett se om vi klarer å ta challengen. Det er psykisk trening, det vil jeg påstå. Skikkelig mental prøve, det er det. Mental prøve. Og vi har tatt noen forholdsregler. Det ene er at vi skal ta vitaminer og tran. Ja, det er litt energitran, fordi det er olje. Men vi har ikke lyst til å bli syke, så da er vi åpne med det. Vi kommer til å kunne drikke sukkerfri brus, svart kaffe, Te uten sukker. Altså ting som ikke har energi utenom, kan man drikke. Utenom det så er det null mat på 7 dager. På 7 dager, altså. Så skal vi dokumentere. Hver dag. Hver dag. Og vi skal også da ta og veie oss og måle oss. Vi skal også ta før- og etterbilder, så dere får se om det er noe endring. Kanskje ikke er det. Så det er det vi skal gjøre. Vi skal starte først med et siste måltid. Det er kanskje ikke det sunneste måltidet, Brun, men... Nei. Fylt opp den magen her med noe før de 7 dagene, altså. Ja, det er digg da, i hvert fall. Ja. Hva er det? Jeg skal nyte deg mens jeg kan. Jeg gjør det selv, altså. Og det skal nevnes, folkens. Vi gjør ikke det her for å gå ned i vekt, eller noe sånt. Jeg skal ikke ta noen sånne kjenneprekene eller noe sånt. Bare, det er ikke bra å gå uten mat. Ferdig. Dette er bare et prosjekt. Ja. Ja. Da er det rett på vekta, altså, folkens. Alright, der nede er vekta, og den har... Da, ifølge Brun, en funksjon som kan måle fett og sånn. Fett, bein, vann, alt det der. Vi kan være enige om at det er ikke veldig nøyaktig, men for morges skyld så kjører vi på med hele greia. Ikke meningen at dette skal være porno eller noe, folkens, men... det må være før og etter. Det blir spennende å se. Vi har, gamingen har ikke gjort oss noen tjeneste, Brun. Jeg vet egentlig hvor mye jeg veier. Jeg veier akkurat rett under 100. Fordi... Oi... 97 kilo, ja! BMI 28. Body fat. Vann. Muskler. 3002 kalorier, så da har jeg. Ok. Ok, så basically, da har vi vekta, vi har alt. Ifølge den, så bruker jeg 3000 kilokalorier om dagen. Jeg skal fortsatt prøve å gå de 2 gangene i uka jeg har gått hittil. Altså 2 mil har jeg gått til sammen. Slash jogga. Så, ja. Men, forhåpentligvis, så får vi en effekt. Det hadde vært gøy å se at noe endrer seg. Jeg har hørt at kroppen går i sparebluss, så det får vi se. Brun, din tur. Da er det min tur til å gå på vekta. Så 5,2. Sjuk på den body fat. Vann. Det der er muskler. Muskler, ja. Bein. Det er hvilegrad, og er, du bruker ca. 2500. Ja. Helt ærlig, så høres det egentlig ganske riktig ut. At jeg bruker 3000, og han bruker litt mindre, for han er mindre enn meg. Høres... ja, men det høres sikkert. Jeg veier mer. Så det er... ja. Er du spent? Jeg er spent. Da er det dokumentering hver dag. Klarer du det, Brun? Det skal jeg klare. Ok. Folkens, sorry for det porno-effekt her, men det må gjøres skikkelig. Sånn er det. Sånn er livet, ass. Ok, skal vi kjøre? Let's go. Første morgen. Ganske sulten leir. Jeg er sulten, selvfølgelig. Tenker fælt på den pizzaen som vi startet på i går. Det hadde vært digg. Men... jeg tror jeg skal være forsiktig med å klage så tidlig. So far, so good. God dag, folkens. Da jeg nettopp, eller jeg har stått opp for en halvtime siden, cirka. Drukket 1 kopp kaffe. Det var digg. Jeg kjenner liksom at vanene mine tilsier at nå burde jeg spist. Men jeg er ikke sånn super, super sulten. Frokosten min i dag er... Kan du se det her?
Basically så er det C-vitamin, det er trantabletter, B-vitamin og magnesium. Har jeg peiling på om det her hjelper? Det vet jeg ikke. Jeg har hørt at det egentlig er veldig lav dosering på de tablettene her. Men jeg tenker at vi gir et forsøk, det må være bedre enn ingenting, jeg vet ikke. Jeg skal faktisk nyte de der C-vitamin-tablettene, fordi de smaker litt digg. Ok, jeg burde hatt vann til de. Men da har jeg fått tatt frokosten. Jeg vil bare si at det var egentlig verre i går kveld når jeg skulle sove. På dagtid nå så går det helt greit. Jeg er spent på å se hvordan kroppen reagerer, om jeg blir slapp, om jeg blir sliten utover dagen. Enda mer spent er jeg på de to neste dagene. Søndag og mandag nå. Uansett, nå skal jeg streame et grøssespill for dere, så for de av dere som var på den streamen. Champs! Da vet dere hvorfor jeg var litt sen. Et kvarter over tida. Fader ass, Rob late. Altid. Men ja, vi får fortsette å se hvordan det går utover dagen. Nå skal jeg streame, og så snakkes vi. Da er vi 1-12 på vei. I dag har vært helt jævlig ass. Her for sulten. Og det har vært så mange fristelser i dag. Sulte til siden av noen som har spist sjokolade. Og jeg har en halv pizza liggende. Det her blir en lang uke. Hallo folkens. Da er klokka 2 på natta. Jeg sitter og spiller litt på lørdagskvelden. Vært sulten, og i dag har det vært spesielt tøft. Rett og slett fordi hele familien kom. De satt og spiste saftig mat. De drakk god drikke. De satt og spiste godteri etterpå. Det var dessert. Oh man, men jeg vet at det her blir den absolutt verste dagen, fordi det er lørdag. I morgen blir det nok også tøff. Det er liksom første dagen etter, og altså de to første dagen etter er verst. I tillegg til at det er helg, så da kjenner man ekstra mye på det. Det er hardt. Jeg synes det er hardt, men jeg har ikke tenkt å spise. Så ja, kort å legge meg snart, skal se det serie. Jeg klarer ikke å sove når jeg er sulten, men ja, vi snakkes i morgen. Det er 9 minutter. Sulten. Jeg skjelver. Åh, 4 timer søvn. Håper jeg får litt mer søvn i natt i hvert fall. Ja, folkens, da har jeg nettopp stått opp. Eller jeg sov for en halvtime siden. Sov i over 12 timer. Jeg tror nemlig at når du ikke spiser mat, så blir du kanskje litt trøttere om å sove mer. Jeg vet ikke, men jeg sov mye lengre enn jeg forventet. Akkurat nå så går det mye bedre enn i går kveld. Jeg er ikke så sulten akkurat nå, men jeg merker at kroppen er liksom litt sånn tom. Man føler seg sånn tom. Det er merkelig. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det bedre, men ja. Litt vondt i hodet også hadde jeg i går, og jeg har litt mindre i dag, men jeg tror det har noe med blodsukker å gjøre. Jeg er ikke helt sikker. Men ja, det går greit. Jeg håper at Rune også har det litt vondt, selv om jeg vet at jeg tror jeg har det verre. Men ja, vi snakkes litt senere. Ok, folkens, da. Jeg skal på filmkveld med et vennepar, og jeg vet at de kommer sikkert til å ha noe digg å spise på. Jeg kan ikke spise noe. Jeg kan drikke sukkerfri brus, fordi det er ikke energi i det. Men, så kommer jeg, vent da, lys på der. Men, jeg har kjøpt sukkerfri tyggis. Det jeg ikke kan spise, man tygger på det. En del er at man sitter og har lavt blodsukker, og man er sulten, men en ting som har gått opp for meg, er at noe av det jeg savner er bare å ha noe å tygge på. Så jeg skal prøve. Hvis jeg tar og åpner her nå. Jeg skal prøve å da tygge det på tygget, se om det hjelper. Se om det liksom får det suget til å spise unna. Som sagt, sukkerfri da. Så det er ikke juksing. Jeg har lyst til å svelge det. Ok, men det var en liten oppdatering. Rob har begynt å kjøre på tygget. Så med det så ses vi i morgen tidlig, tenker jeg. Standardprosedyre. Jeg skal på møte på Splay i morgen. Thea, hvis du ser deg, sorry, det er ikke sikkert jeg kommer. Nå har jeg lyst, men i morgen tidlig. Ja, jeg skal, ok, vet du hva? Skal jeg dra? Ok, jeg drar på Splay-møte i morgen. Greit. Jobb er jobb. Brun drar på jobb. Ok, folkens, da er det mandag, klokka er 4:30, jeg har kommet inn fra jobb, og jeg er ikke sulten lenger. Ikke det hele tatt, faktisk, men jeg har litt sånne febertendenser, litt vondt i ryggen og litt sånn slapp. Men jeg satser på at det går over i natt, hvis jeg er på å sove, da. Smiløkk.
Ok, folkens, for de dere som var på streamen, dere husker det her, men da, altså, det er dag nummer, ja, det er mandag, det er dag nummer tre, tror jeg. Fredag, altså lørdag, søndag, ja, mandag, ok, dag tre. Og folkens, 30 sekunder til jeg skal gå inn i game med dere nå, du, random duo. Shout out til alle som med, jeg digger dere. Men, denne dagen er mye bedre enn de forrige. Forrige dagen var helt sinnssykt vanskelig. I dag føler jeg meg mye bedre. Men chatten har lyst å si hei, så chat. Vi er så mange, 8 sekunder. 8 sekunder så starter vi. 5, 4, 3, 2, 1. Let's play! Men jeg er superklar for å klare det. Jeg klarer meg helt til fredag. Til dere som var i streamen der og husker det her, awesome. Til dere som ikke var det, jeg gleder meg til å se dere i neste. Ok? By the way, de der, musemattene, by the way. Det er mulig jeg har sagt det tidligere i videoen, jeg vet ikke. Det er mulig jeg er shameless og plugger. Men ja, gaminglivet.no, folkens. Det er et liten oppdatering fra tirsdagen. Jeg sover så lenge i forhold til det jeg pleier å gjøre. Jeg var fortsatt trøtt når jeg våkna. Jeg måtte bare tvinge meg selv opp til å stå opp 12. Jeg så på meg at de tre første dagene skulle være verst, og det var det, definitivt. Men det er fortsatt tungt. Så, ja, jeg lurer på hvordan Brun har det. Fuck you! Det var en liten tirsdagsoppdatering. Ja. Jeg sitter mye hjemme her. I morgen så skal jeg prøve å ta en sånn hang-up challenge. Så får se om jeg klarer å ta like mange nå som jeg ikke har spist. Ja. Uansett, gleder meg til fredag. Ja, vi snakkes, folkens. Yes, da er vi på onsdag. Som jeg liker å si, så er det bare torsdag igjen, og så kan vi spise på dagen, på kvelden, men det er fortsatt fredag. Jeg vil påpeke at jeg tror det er vanskeligere for meg enn Brun, og grunnen til det er fordi jeg bor i huset med min mor og far, og som jeg skal nå vise, så de og mesker seg med god baguette med hjemmelaget saus. Si at jeg er fornøyd med å ha klart å holde meg i snart en uke. Vi kommer til å klare å holde oss en uke, hvertfall jeg. Jeg vet ikke om det er lurt å ta og trene når man ikke har spist. På, er det snart 5 dager? Fredag til onsdag, da. Så får dere regne på det. Her har Rob en hang-up-stang som jeg har hengt opp for lenge siden, når jeg var 16, tror jeg. 15, kanskje. Har tatt pull-up siden. Vanligvis så bruker jeg like rundt 11-12, som jeg har brukt å si. Så vi får se i dag hvor mange jeg klarer. Og så får dere bedømme, for det kan være jeg må shippe litt og sånn, så får dere bare si, det var 9 bra, eller 8 bra, eller hva det blir. 2 bra. Ok, vi prøver. Åh, jeg kjenner allerede at jeg er tom for energi, det er det som er. Men jeg tror kanskje musklene kan overraske. 2. 3. Sju. Åtte. Ni. Og nå klager jeg meg. Åh, jeg ble svimmel. Ti, var det det? Ja. Ok, ti. Vet du hva, jeg er ganske overrasket. Men shit, jeg er fornøyd. Og så får vi se om Rune har gjort noen challenges. Det tviler jeg på, han sliter. Så vi får se. Da er det onsdag. Ting går litt bedre egentlig. Jeg er ikke så sulten lenger. Nærmer fredagen seg det hjertet også. Jeg er vel det eneste som får meg til å fortsette. God natt. Ja, velkommen til Over dyna med Brunstar. Hei, i morgen er det mat. Jeg gleder meg helt sykt. Jeg er egentlig ikke så veldig sulten i dag heller, så det blir sykt digg med mat i morgen. Der ble det mer. Alright, folkens. Det er torsdag, siste dag før vi kan begynne å spise. Ok, vi kan ikke spise før klokka 8 på kvelden. Men etter å ha gått nå i 6 dager uten å spise, så har jeg begynt å lure litt på hva som faktisk skjer med kroppen når man går så lenge uten mat. Og derfor så har jeg tenkt
og ringe kjendislegen Wasim Sahid for å høre om han har svar på det. Så det faktisk tid for å ringe han veldig snart nå. Alright, Wasim! Så hyggelig at du kunne stille på telefon. Hyggelig, det en ære for meg, en liten YouTuber, å være på kanalen din. Det jo fantastisk. Du jo kjendislegen, og jeg har jo selvfølgelig skrytt deg opp i skyene allerede. Men ja, så som du har fått med deg, så har jeg og kompisen min, vi har gått snart 6 dager med da nesten vannfaste. Det vil si at vi har på en måte, vi har drikket svart kaffe og sukkerfri brus da, uten, som kanskje ikke er veldig sunt, men i hvert fall alt uten energi, med et forbehold, og det at vi har tatt å drikke buljong for å få oss litt salter, og vitaminer og tran. Så noe energi vi har fått til oss, men basically ingenting. Og det vi da egentlig lurer på, det hva skjer egentlig med kroppen når man går 7 dager uten mat? Så mat, det jo kroppens drivstoff. Det akkurat som bensin på bilen, og hvis du ikke fyller på, så går jo bilen tom, ikke sant? Og da kan du egentlig ikke kjøre bilen og sånn. Det med mat og kroppen også. Hvis du ikke spiser på flere dager, så det sånn at vi har jo litt sånne energilagre i kroppen. Først så tærer kroppen på de, men det går jo fort tomt, ikke sant, etter et par dager. Og da det jo sånn at da blir du veldig slapp og sliten, og du kan bli ukonsentrert, svimmel, hodepine, få en del sånne plager da. Men etter hvert så vil jo også kroppen trenger jo en eller annen form for energi, kan trenge byggklosser for å bygge celler og alt mulig, alle disse prosessene som foregår. Så da begynner den egentlig å tære på seg selv. Det noe som heter autofagi. Da går den løs på sine egne muskler, celler og bryter dem ned, slik at det kan brukes som drivstoff og byggeklosser til de andre viktigere prosessene i kroppen. Så, men det de fleste merker da, det jo først og fremst at man blir etter hvert, man føler at man har litt mindre kraft, mindre energi, noen kan bli svimmel, hodepine, den type ting, ukonsentrert. Definitivt, det siste kjenner jeg kjenner meg veldig igjen i det. Det som overrasker meg da, i går så tok jeg en liten sånn pull-up challenge. Vanligvis så ligger jeg nå fordi jeg har gått litt opp i vekt da. Vanligvis nå så ligger jeg på 11-12, og i går så klarte jeg 10. Så det sånn det også, ikke sant? Og merker jo det, for eksempel hvis du driver slankere, samtidig som du skal prøve å trene styrke, så går du litt ned i styrke også. Og sånn det, kroppen må hente energi fra et eller annet sted, og da bygger den musklene dine. Ja, det vil jeg ikke. Nei, det vil du ikke, ikke sant? Så det, derfor er det viktig å tilføre. Det er klart mange gjør dette her, og de sier at de føler seg bedre, at de kan på en måte behandle sykdommer og smerter og sånt. Men alt det der, det veldig sånn på eksperimentelt nivå. Ja. Det ikke en sånn behandling vi på noen som helst tilråder. Nei, det ikke det. Ok, så hvis man havner da i en situasjon, ufrivillig eller frivillig, hvor man går da lengre tid uten mat, det noen sånne tips? Burde man få seg salter eller vitaminer, eller har du noen tips der? Ja, altså, man burde i hvert fall få seg væske, vann. Og så det jo sånn at en del av de som gjennomføres med 7 dagers faster, de sier at det veldig viktig at man ikke anstrenger seg under de 7 dagene. Okay. Fordi kroppen jo allerede i en sånn ny nedbrytningsfase, og hvis du i tillegg trener og anstrenger, så kan det rett og slett bli for mye for kroppen. Så de som gjør det, de sier at man skal helst egentlig bare ligge og slappe av og gjøre ingenting. Det synes jeg personlig blir veldig meningsløst og kjedelig, men det det de anbefaler i hvert fall. Ok. Men hvor lenge kan man faste før du mener det farlig, eller før det grenser til farlig? Jeg anbefaler ikke å utføre 7 dagers faste, egentlig. Nei. Det ikke farlig, men det heller ikke nødvendig. Du får ingen nytte av det. Og det klart, hvis du begynner å gå lengre enn dette her, så lengre enn 7 dager, det går en slags sånn grense der, synes jeg. Jeg har hørt om mennesker som har på en måte fastet i 30 dager, sånt, men det helt ekstremt, det bør man absolutt ikke gjøre. Og det som noe av farene, det jo at du kan komme i en situasjon hvor du trenger å være konsentrert. For eksempel hvis du ute og kjører bil, ikke sant, i trafikken, og så har du ikke spist på 5 dager. Det kan være en livsfarlig situasjon både for deg selv og for andre. Et annet veldig viktig poeng som jeg må si til dere som driver med dette her nå, det at når man ikke har spist på en lang tid, og så begynner å spise igjen, så har man risiko for å få noe som heter refeeding-syndrom. Altså, når du begynner å ta til deg næringen etter å ha vært helt tom i 7 dager, så kan det føre til en del forstyrrelser inni kroppen. Du kan få forstyrrelser i saltene, det vi kaller for elektrolytforstyrrelser. Ja. Og i verste fall så kan jo det gi hjerterytmeforstyrrelser og til og med død. Så man skal være veldig forsiktig når man begynner å spise igjen etter en sånn fase. Spise forsiktig. Første dagen bare spise litt, andre dagen litt mer, og så gradvis øke på. Ja, så å gå rett til babsjappa for å feire, det burde vi ikke.
det burde absolutt ikke gjøre. Det var litt av særen vår borte, men greit da, vi må nesten gjøre det, vi har ikke lyst til det. Dette er jo så klart ikke noe vi gjør for å bli slankere da. Det er mer, og heller ikke for å, altså, i faste i seg selv, men det er mer bare for å se om vi klarer det sånn disiplinmessig. Og ja. Det har ikke vært lett. Men tøft gjort altså, jeg hadde ikke klart det. Jeg klarer ikke å gå. Nå er klokka blitt 12, og nå er det blitt 5 timer siden jeg spiste frokost, og jeg begynner å bli svimmel nå, jeg. Ja, det var egentlig det jeg hadde av spørsmål, så jeg tror du svarte veldig godt på det, og du, har du noen videoer som kanskje er på det området her, eller? På kanalen din? Ja, da, jeg har laget flere videoer faktisk om faste, så du hvis du vil kan du gå på YouTube-kanalen min også, og ja. Se på de videoene, eventuelt jeg abonnerer hvis dere liker det, men ja, så der er det en, litt mer informasjon, litt mer detaljert informasjon enn det jeg gjennomgått her da. Da skal jeg faktisk gå gjennom de videoene da, fuck. Tusen, tusen takk, takk for at du tok deg tid i din travle doktorhverdag. Bare hyggelig, ben på meg, og lykke til videre. Takk for det, da snakkes vi, Valsim. Ok, det gjør vi, ha det. Alright, da har vi pratet med Valsim. Og vi fikk vel egentlig vite at fasting, det har vel egentlig ikke så veldig mye for seg. Annet enn at det er en bra challenge. Og at det kan faktisk være livsfarlig dersom vi starter å spise en feil. Det var bra jeg pratet med en. Så hvis ikke dere forstod, så burde man kanskje ikke faste. Men hvis dere lurer på mer om fasting, 7 dager, eller ketosediett, eller alt som har med helse og velvære og trening, så linker jeg Valsim Sahid sin kanal der nede. Jeg er stor fan av han. Vi trenger flere sånne YouTubere. Med det så tror jeg vi muligens ses i morgen, med mindre jeg har en update og at formen endrer seg. Fredag! Og klokka er faktisk 12 år, fordi jeg sliter med å sovne, så jeg har sovet så lenge. Så det er ikke så lenge til vi kan spise noe. 7 dager uten mat. Jeg gleder meg til å møte Brun, og bare høre hvordan det har gått med han. Dette er ikke noe jeg kommer til å gjøre igjen, tror jeg. Og selv om dette har vært egentlig en dusting, i hvert fall ifølge Valsim, så sier jeg at dette er helt ubrukelig. Så jeg er veldig stolt over faktisk å ha klart å unngå å spise i 7 dager. Det har vært veldig hardt. Alright, folkens. Da skal vi møte Brun. Det er 1 uke siden begge av oss spiste mat. Håper jeg, hvis ikke Brun har juksa. Så det blir spennende. Det blir godt å se han igjen. Vi skal da veie oss, ta litt før etterbilder, eller etterbilder nå. Jeg håper dere er like hypet som oss, for vi lurer på hva som har skjedd med kroppen vår. Let's go! Er den hjemme? Hæ? Se på han da! Hva? Brud? Ja? Hvordan føler du deg? Jeg er sulten ass. Kan noen redde meg? Robin holder meg, de vil sulte meg. Rob tvinger Brud til å sulte seg. Fy søren, vet du hva? Det er hyggelig å se deg igjen. Takk for å ligge med deg. Det jeg tenker er at vi tar bare og setter oss ned litt, kjapt. Ja. Og så diskuterer vi uka. Jeg antar at vi har litt å si om den. Det har vi. Alright, Brun, først og fremst en svær, det høyeste av high fives. Fordi 7 dager. Nei, det er helt sjukt, ass. Det er helt sjukt. Når du startet, trodde du kom til å være skille? Nei. Jeg trodde at det kom til å bli morsomt, og der tok jeg veldig feil. Ja, det har ikke vært morsomt. Shit. Hva har vært det verste for deg? Det verste for meg har nok vært det jeg ikke har fått sove noe særlig. Altså, fordelen for meg da, er at jeg har ikke en jobb hvor jeg må møte opp et visst tidspunkt. Så hvis jeg har lyst til å jobbe klokka 5 på natta, noe jeg gjorde, by the way, så kan jeg det. Ja. Så, men jeg sleit faktisk også med å sovne. Så døgnet mitt er helt snudd. Fordi det å være sulten når jeg legger meg, det funker ikke liksom. Nei. Det er enig. Hva er det verste for deg da? Det er nok, helt ærlig, så er det søvn. Søvn, da. Så nummer 1, søvn. Det har vært vondt, på en måte. Det har vært vondt. Ja. Jeg har hatt litt sånn der feberfølelse også, litt sånn vondt i kroppen. Ja, i starten så hadde jeg. Ja. Nå er det straks veien, men hvis dere har sett helt til nå, så kan det være at dere har følt meg og Brun ganske lenge. Kanskje dere liker innover lager, og hvis dere har lyst til å støtte oss for å lage mer, så er det en super måte å støtte oss på, det er å... Nå har ikke vi på oss merchen. Har du merchen? Tada! Ok, så vi har 2 forskjellige, en oransje og den her. Jeg tror de fleste har kjøpt den her. Eller ganske 50-50. Denne finner du på splayshop.no. Bla deg ned til Rob Dusør, og så finner du Rob-merchen. Kanskje vi får Brun-merch neste år, det har vært nice. Du ser. Ja. Eller, hvis du er en gamer, og heller vil ha noe produktivt, så har vi denne
nye V2 Excel-matta. Så du finner på gaminglivet.no. Nok om det. Nå skal vi gå veien. Ok, Brun. Lyset er litt skarpt nede der. Det får vi bare leve med. Ja. Men, er du klar for å se Brunstar? Og så får dere si i chat om vi har blitt tynnere eller ikke, da. Det er litt viktig. Ja. Boom. Jeg ser... Ja, du har blitt sykt mye tynnere, liksom. Jeg tror du har fått mye lavere fettprosent, da. Ja, det tror jeg, ass. Ja. Det kjennes i hvert fall sånn ut. Ja, fordi, ja. Hvordan... Kan du bare snur. Du gjør som du siste, liksom. Enda mer. Fint tatuering, ass. Det... Altså, du har blitt tynnere, i hvert fall. Det ser jeg. Jeg tipper, altså, hvor mye tror du har gått med? Jeg vet ikke, jeg, kanskje 2 kilo? 2 kilo? 2 kilo. Ja? Yeah. Ja, jeg tipper kanskje, ja, 2-3 kanskje, til og med. Ok, så da er det bare å gå på vekta. 73, så fra 75, et eller annet, til 73. Litt over 2 kilo, da. Litt over 2 kilo, det er bra, det. Godt ned i bodyfett. Vi kommer til å legge på tall, det ser dere kanskje nå når jeg er lagt over, sånn at dere får de gamle. Det var akkurat så mye du trodde det. Ja, det var noen 0,2% forskjell eller noe sånt nå. 0,2% forskjell? Ja. Ok, så da er det min tur. Da er det din tur, Rob. Ok, folkens. Rob, har jeg blitt tynnere? Ja, du har blitt tynnere, altså. Har jeg det? Ja. Hvor mye tror du jeg har gått nå? Skal jeg si hva jeg tror først? Hva tror du da? Altså, hvis du gikk ned 2 kilo, så tror jeg kanskje hadde jeg gått ned 3,5. Nei, jeg tipper 2,5, jeg da. 2,5? Ja. Jeg forbrenner jo mer enn deg. Jeg er større. Ja, men 2,5 til 3, da. Noe viktig. Ikke så mye mer, men litt mer. Ok, 3,5, da. Åh. Da er det min sannhetsstime. Har jeg gått ned 3,5, eller har jeg gått ned 2,5? Da fuck! Oi, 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 oi. Det kan ikke være bra, Rob. Det kan ikke være bra! 91,1! Ok, vi må se... Ok, vent da. Vent, avbryt. Vi er nødt til å ta en til, for det der kan ikke stemme. Hvor mye veier jeg? Det var 97? 97, ja. 6 kilo? Nei, det kan... Da må det være mye muskelmasse og vann, i hvert fall. Ja, det kan ikke stemme. Hvis man regner på det, så burde jeg gått ned 3 kilo fett, maks. Jeg har trent bittelitt, da. Altså, det henger ut og sånn, men det er ikke mye. Og godt. Vi prøver igjen. Ok, prøv igjen. Herregud. Da... What? 26, 22. Gått noe mye der, ass. Hvor mye lå jeg på, egentlig? Det har jeg lagt overlevd på. Jeg har gått det der også. Jeg var over 3000. 3002, tror jeg du var på. What? Ok, folkens, det vi skal gjøre nå, vi skal ta og kjøpe litt frukt og lage smoothie samt spise frukten.